Leksjon 1. Åpen for forslag. Jeg er ikke helt sikker på hvor jeg skal gå videre, men jeg er åpen for forslag. Det er en god tankegang. Hva tenker du når det gjelder reisemål? Jeg har vurdert noen alternativer, men ingenting føles helt riktig ennå. Hva med å utforske et sted kjent for sin naturlige skjønnhet? Det høres flott ut. Jeg elsker å være i naturen, det er så forfriskende. Nøyaktig. Det kan være en fantastisk flukt fra bylivets kjas og mas. Ja. I tillegg vil jeg gjerne gå på fottur og nyte en fantastisk utsikt. Det ville vært fantastisk. Har du noen spesifikke steder i tankene? Ikke ennå, men jeg er åpen for alle anbefalinger du måtte ha. Leksjon 2. Sørøst-Asia-eventyr. Jeg besøkte nylig et land i Sørøst-Asia. Det høres spennende ut. Besøkte du noen kjente landemerker der? Ja, jeg utforsket noen utrolige templer og vakre strender. Oao. Det er vanligvis høydepunkter i den regionen. Hvilket tempel imponerte deg mest? Det gamle tempelkomplekset var fantastisk. Arkitekturen var fantastisk. Jeg kan tenke meg. Det må ha vært fascinerende å se historien på nært hold. Absolutt. Hver side hadde sin egen unike historie, som gjorde den enda mer spesiell. Det er fantastisk. Jeg vil gjerne høre mer om eventyrene dine der. Jeg deler gjerne. Kulturen og menneskene var like minneverdige som severdighetene. Leksjon 3. Engasjerende innhold. For bedre engasjement bør vi fokusere på innholdsproduksjon. Ja, videoer er populære og har større sjanse for å bli delt. Nøyaktig. Folk har en tendens til å engasjere seg mer med visuelt innhold sammenlignet med tekst. Jeg er enig. Det handler om å fange oppmerksomheten raskt i dagens fartsfylte verden. Vi bør brainstorme ideer til videoer som appellerer til publikummet vårt. Definitivt. Interaktivt innhold kan virkelig tiltrekke seere og holde dem interessert. Ja. Vi kan også inkludere opptak bak kulissene for å gjøre det mer personlig. Det er en god idé. Det hjelper publikum til å føle seg knyttet til prosessen. Nøyaktig. Å bygge den forbindelsen er nøkkelen til å beholde seerne. Leksjon 4. Sport Canada-programmet. Har du hørt om Sport Canada? Det er et spennende initiativ. Ja. Sport Canada er navnet på Canadas føderale regjeringsprogram for å fremme sport. Nøyaktig. Målet deres er å oppmuntre til deltakelse og dyktighet innen idrett over hele landet. Det er fantastisk. Det er viktig å støtte idrettsutøvere på alle nivåer. Absolutt. De gir finansiering og ressurser til ulike idrettsorganisasjoner. Det må hjelpe mye med å utvikle unge talenter og fremme sunn livsstil. Ja. Det er fantastisk å se innvirkningen på lokalsamfunn og ungdomsengasjement. Jeg elsker hvordan sport kan bringe mennesker sammen og fremme teamarbeid. Sikkert. Det er en fin måte å bygge en følelse av tilhørighet og fellesskapsånd. Leksjon 5. Fransk innflytelse.
Det er et veldig stort antall franske ord på engelsk. Det er sant. Faktisk inneholder dagens engelske ordbøker flere ord av fransk opprinnelse enn de fleste er klar over. Nøyaktig. Mange vanlige ord vi bruker hver dag kommer fra fransk. Ja. Det er interessant hvordan språket utvikler seg og absorberer påvirkninger fra andre. Absolutt. Historien til engelsk er full av slike fascinerende forbindelser. Jeg elsker å lære om hvordan ulike språk samhandler og former hverandre. Jeg også. Det viser virkelig rikdommen i vår språklige arv. Og det gjør det lære språk enda mer spennende, å kjenne deres innflytelse. Høyre. Å forstå disse sammenhengene kan øke vår forståelse for språk. Leksjon 6. Samfunnsansvar. Absolutt. Det er vårt ansvar som borgere å utdanne oss selv og fremme et informert samfunn. Jeg er helt enig. Kunnskap er makt, og det hjelper oss å ta bedre beslutninger. Nøyaktig. Ved å holde oss informert kan vi engasjere oss meningsfullt i våre lokalsamfunn. Ja. Det er viktig for å delta i diskusjoner om viktige saker. Og det gir oss mulighet til å gå inn for endring når det er nødvendig. Definitivt. Vi bør oppmuntre andre til å søke kunnskap også. Jeg er enig. En velinformert befolkning fører til et sterkere demokrati. Absolutt. Det er avgjørende at vi alle tar del i denne prosessen. Sammen kan vi skape et mer engasjert og gjennomtenkt fellesskap. Leksjon 7. Passordproblemer. Ok, jeg beklager, men passordet ditt er feil. Virkelig? Kan jeg prøve det igjen? Jeg er sikker på at jeg har skrevet inn riktig. Selvfølgelig. Det er viktig å få det ordnet slik at du får tilgang til kontoen din. Takk. Jeg setter pris på din hjelp med dette. Det er frustrerende når disse tingene skjer. Jeg forstår. Teknologi kan noen ganger være vanskelig, selv med de beste intensjoner. Nøyaktig. Jeg skal dobbeltsjekke oppføringen min denne gangen. Det er en god idé. Bare ta deg tid til å sikre at det er riktig. Jeg vil. Jeg trenger virkelig å komme inn på kontoen min for en viktig oppgave. Ikke noe problem. La oss sørge for at vi får løst dette raskt. Leksjon 8. Hjelpe hverandre. De beveger seg rundt, men hjelper likevel andre mennesker, og de hjelper hverandre. Det er en fantastisk kvalitet. Det viser hvor viktig samfunnsstøtte er. Absolutt. Det er inspirerende å se folk som ser etter hverandre. Ja. Samarbeid kan føre til sterkere relasjoner og et mer helhetlig fellesskap. Jeg er enig. Når vi støtter hverandre, tjener alle på det i det lange løp. Nøyaktig. Det skaper et miljø der folk føler seg verdsatt og forbundet. Og det oppmuntrer andre til å gjøre det samme, og skaper en syklus av vennlighet. Ja. Små hjelpehandlinger kan gjøre en stor forskjell i noens hverdag. Sikkert. Vi bør alle strebe etter å være mer støttende i hverdagen. Leksjon 9.
Samfunnsengasjement. Det er viktig å være til stede blant medborgere og lytte til dem. Absolutt. Å engasjere seg med andre hjelper oss å forstå ulike perspektiver. Ja. Du kan spørre hva slags republikk vi ønsker å skape sammen. Det er et tankevekkende spørsmål. Det oppmuntrer oss til å reflektere over våre verdier. Nøyaktig. Samfunnsengasjement er avgjørende for et sunt demokrati. Jeg er enig. Det er vårt ansvar å delta i diskusjoner som betyr noe. Og gå inn for rettighetene og behovene til lokalsamfunnene våre. Ja. Sammen kan vi forme en bedre fremtid for alle. La oss fortsette å fremme dialog og forståelse blant oss. Leksjon 10. Juryplikt. Ansvar innebærer ofte at et stort antall personer, kanskje flere hundre, vil bli innkalt på en gang. Det er sant. Det er litt av en oppgave å administrere så mange individer for juryarbeid. Ja, og det kan være overveldende for de som blir kalt, spesielt hvis de har andre forpliktelser. Definitivt. Jeg kan forestille meg hvor stressende det må være å sjonglere med alt. Nøyaktig. Derfor er det viktig for folk å forstå prosessen og deres rolle. Høyre. Alle skal føle seg forberedt og vite hva de kan forvente når de kommer. Absolutt. Tydelig kommunikasjon fra retten kan bidra til å lette mange bekymringer. Jeg er enig. Det er en borgerplikt, men det skal ikke være en byrde for de innkalte. Ja, å finne en balanse er nøkkelen til å sikre at rettferdigheten blir servert rettferdig. Leksjon 11. Juryens unnskyldning. Hvis du har en spesiell grunn til å ikke være jurymedlem, for eksempel dårlig helse, er det viktig å snakke med en tjenestemann. Ja, jeg har hørt at det kan være en gyldig unnskyldning. Det er avgjørende å kommunisere din situasjon. Nøyaktig. De har ofte prosedyrer på plass for å håndtere disse forespørslene. Det gir mening. Det er godt å vite at det er fleksibilitet for de som virkelig ikke kan tjene. Absolutt. Alle skal ha mulighet til å legge fram sin sak ved behov. Høyre. Det handler om å sikre at alle kan delta rettferdig og effektivt. Ja, og det hjelper retten med å opprettholde en mangfoldig og representativ jury. Jeg er enig. Prosessen skal være tilgjengelig for alle, uavhengig av deres forhold. Definitivt. Det er viktig at rettssystemet er forståelsesfullt og imøtekommende. Leksjon 12. Alternativer for strømbrudd. Noen steder er dessverre utilgjengelige på grunn av strømbruddet vi opplever. Det er frustrerende. Er det noen restauranter eller kaféer i nærheten som fortsatt kan være åpne? Jeg tror det er noen få alternativer bare en kort spasertur unna. Det er godt å høre. Det er alltid hyggelig å ha alternativer når planene endres. Ja. La oss sjekke på nettet for å se hvilke steder som fortsatt er i drift. Flott idé. Jeg håper vi kan finne et koselig sted og ta en matbit. Absolutt. Jeg vil gjerne støtte lokale bedrifter under dette strømbruddet. Jeg også. Det er en vinn-vinn-situasjon. Vi får mat og hjelper dem å holde seg flytende. Nøyaktig.
I tillegg er det en mulighet til å prøve et nytt sted som vi ikke har besøkt før. Leksjon 13, shoppingstart. Det høres flott ut. Hvor skal vi begynne å lete etter vi trenger? Hva med denne butikken? De tilbyr en rekke varer som kan fange vår interesse. Perfekt. Jeg elsker å utforske lokale butikker for unike funn. Jeg også. Det er alltid gøy å se hva forskjellige steder har å tilby. Nøyaktig. Noen ganger kan du finne ting du ikke ville sett i større butikker. Ja. Dessuten føles det bra å støtte små bedrifter. Absolutt. La oss gå inn og se hva vi kan oppdage. Jeg gleder meg. Det er alltid et eventyr å handle sammen. Sikkert. La oss se hvilke skatter vi kan avdekke i dag. Leksjon 14, samfunnstjeneste. I motsetning til mange forretningsmenn på den tiden, trodde Pelle imidlertid på samfunnstjeneste. Det er beundringsverdig. Det er inspirerende å se noen prioritere å gi tilbake. Ja. Han sponset mange veldedige arrangementer og initiativer i samfunnet. Det er fantastisk. Det viser en forpliktelse til å forbedre andres liv. Nøyaktig. Hans innsats må ha gjort en betydelig innvirkning på mange mennesker. Sikkert. Det er viktig for vellykkede individer å bruke ressursene sine klokt. Absolutt. Samfunnstjeneste kan skape varig endring i samfunnet. Jeg er enig. Det er en fin måte å komme i kontakt med folk og dekke lokale behov på. Ja. Vi bør alle tenke på hvordan vi kan bidra positivt til våre lokalsamfunn. Leksjon 15, fleksible ruter. Ja, sørg for å bruke ordentlig badetøy og dusj før du går inn. Ja, det er det. Vi kan justere veien om nødvendig for å imøtekomme alles preferanser. Det er flott å høre. Den naturskjønne ruten er alltid en fornøyelse å kjøre. Absolutt. Utsikten er vakker, og det gjør reisen hyggelig. Nøyaktig. Men hvis tiden er knapp, kan vi ta en mer direkte rute. Sikkert. Det er fint å ha alternativer avhengig av omstendighetene. Ja. Fleksibilitet gjør det lettere for alle å ha det bra. Jeg er enig. Og det lar oss tilpasse oss eventuelle uventede endringer. Nøyaktig. La oss ha det i bakhodet når vi planlegger turen. Leksjon 16, avklare avgifter. Ja da, jeg skal gjøre mitt beste. Hvilke spesifikke avgifter sikter du til? Det setter jeg pris på. Det har vært noen misforståelser angående de siste påstandene. Ja, det er viktig å avklare alt for å unngå forvirring. Nøyaktig. Å vite de nøyaktige kostnadene vil hjelpe oss med å løse problemet mer effektivt. Jeg er helt enig. Tydelig kommunikasjon er nøkkelen i disse situasjonene. Absolutt. Det er nyttig å ha alle detaljene lagt foran oss. Ja. På den måten kan vi takle hvert punkt ett etter ett. Sikkert. La oss sørge for at vi begge er på samme side fremover.
Definitivt. Jeg ønsker å løse dette så smidig som mulig. Leksjon 17. Utendørs moro. Absolutt. Jeg gleder meg veldig til å tilbringe tid utendørs og prøve ny mat. Det høres fantastisk ut. Det er så mye å utforske i naturen mens du nyter deilige måltider. Ja. Det er den perfekte kombinasjonen av eventyr og kulinarisk nytelse. Jeg er helt enig. Har du tenkt på noen spesifikke steder å besøke? Jeg har. Jeg tenker på å dra til nasjonalparken og ha en piknik. Det høres perfekt ut. Vi kan nyte naturen og noen velsmakende godbiter. Nøyaktig. Jeg skal pakke litt snacks, og vi kan nyte den friske luften sammen. Jeg kan ikke vente. Det er ingenting som å spise utendørs på en vakker dag. Sikkert. Det er den beste måten å sette pris på naturen mens du nyter god mat. Leksjon 18. Treningsrutine. Jeg liker å trene en blanding av cardio og vekter for en helkroppsøkt. Det er en flott tilnærming. Det holder ting balansert og interessant. Nøyaktig. Cardio hjelper med utholdenhet, mens vekter bygger styrke. Ja, det er viktig å inkludere begge elementene i en treningsrutine. Jeg er enig. I tillegg holder det å bytte opp meg motivert til å holde meg aktiv. Sikkert. Variasjon kan virkelig gjøre en forskjell når det gjelder å holde seg til målene dine. Absolutt. Jeg opplever at jeg liker treningsøktene mine mer når de er varierte. Samme her. Det er gøy å utfordre seg selv på forskjellige måter. Ja. La oss planlegge en treningsøkt sammen en gang. Leksjon 19. Kulturell fordypning. Absolutt. Jeg elsker å fordype meg i forskjellige kulturer når jeg reiser. Det er fantastisk. Oppleve nye kulturer gir så mye dybde til reisene dine. Ja. Det åpner øynene dine for forskjellige tradisjoner, matvarer og livsstiler. Nøyaktig. Hver kultur har sin unike sjarm som er verdt å utforske. Jeg er enig. Å lære om lokale skikker gjør opplevelsen mye rikere. Sikkert. Det lar deg få kontakt med mennesker på et dypere nivå. Ja. Jeg prøver alltid å engasjere meg med lokalbefolkningen for å lære fra deres perspektiver. Det er en flott tilnærming. Det er en utmerket måte å utvide forståelsen din på. Absolutt. Jeg er spent på de kulturelle opplevelsene som ligger foran meg. Leksjon 20. Lunsjinvitasjon. Hei, Anna. Dette er John. Jeg ringer for å høre om du vil spise lunsj i morgen. Det høres flott ut. Jeg vil gjerne ta igjen. Har du et sted i tankene? Ja, jeg tenkte på den nye italienske restauranten i sentrum. Jeg har hørt gode ting om det. Når tenkte du? Hva med middag? Det er vanligvis mindre folk da. Perfekt. Jeg vil være der. Det vil være hyggelig å slappe av og prate over et måltid. Absolutt. Jeg gleder meg. Det er for lenge siden sist vi møttes.
Det har den virkelig. La oss sørge for å nyte hvert øyeblikk. Avtalt. Vi sees i morgen klokken. Leksjon 21. Prøveklær. Stor. Ikke glem å prøve dem og se hvordan de føles før du kjøper. Det er et smart valg. Det er så praktisk å ha disse fasilitetene tilgjengelig. Selvfølgelig. Det er alltid best å sørge for at alt passer. Nøyaktig. Noen ganger ser ting bra ut på stativet, men ikke når det er slitt. Det er så sant. Jeg har gjort den feilen før, og det var skuffende. Ja, passform er avgjørende for komfort og stil. Jeg skal definitivt ha det i bakhodet når jeg handler. God idé. Og hvis du trenger en second opinion, hjelper jeg gjerne. Takk. Det setter jeg pris på. Å ha en venn med gjør shopping morsommere. Det gjør det virkelig. La oss planlegge en shoppingtur snart. Leksjon 22. Bruk av forretningssenter. Glimrende. Jeg skal sørge for å bruke forretningssenteret under oppholdet. Ja, jeg må ta igjen litt arbeid mens jeg er her. Jeg forstår. Det er flott at du kan balansere forretning og fritid. Nøyaktig. Jeg kan fullføre oppgavene mine og fortsatt nyte tiden min. Og hvis du trenger hjelp, bare gi meg beskjed. Takk. Jeg setter pris på din støtte. Det utgjør en forskjell. Selvfølgelig. Vi kan til og med ta en kaffe i pausene. Det høres perfekt ut. Det vil hjelpe meg å holde meg uthvilt. Leksjon 23. Elegante øredobber. Disse øredobbene ser så stilige ut. De kan definitivt heve ethvert antrekk. Jeg vet. De tilfører akkurat det rette preget av eleganse. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan tilbehør kan forvandle et utseende. Ja. Et enkelt antrekk kan bli fantastisk med de riktige øredobber. Jeg er enig. Har du et favorittpar som du bruker ofte? Det gjør jeg. Jeg har et par sølvringer som jeg elsker. De høres nydelig ut. Bøyler er et så klassisk valg. Ja. De passer til nesten alt og er ganske allsidige. Sikkert. Jeg burde vurdere å skaffe meg et fint par. Leksjon 24. Borddekking. Midt på et langbord satt en fremtredende skikkelse sammen med sine tilhengere. Det høres ut som en scene fylt med betydning. Hvem var det? Det var en leder omgitt av sine disipler, og diskuterte viktige saker. Interessant. Det må ha vært en livlig diskusjon. Ja, de var engasjert i dype samtaler om oppdraget deres. Jeg kan forestille meg energien i det rommet. Ledelse er så viktig. Nøyaktig. Dynamikken i slike settinger kan påvirke beslutninger i stor grad. Jeg er enig. Det er fascinerende å se hvordan ledere inspirerer følgerne sine. Ja. Hver stemme legger til den kollektive visjonen de deler. Leksjon 25. Prøv 9 retter. Egentlig ikke.
Jeg er åpen for å prøve forskjellige retter. Noen anbefalinger? Absolutt. Har du noen gang prøvd thaimat? Den er full av smak. Jeg har ikke. Hvilke retter anbefaler du å begynne med? Du bør definitivt prøve pad thai, det er en klassiker og veldig populær. Det høres deilig ut. Jeg er alltid klar for noe nytt. Stor. Du vil elske hvor friske og levende smakene er. Jeg er spent på å utforske forskjellige kulinariske opplevelser. Jeg også. Mat er et slikt eventyr i seg selv. La oss planlegge en mattur snart. Leksjon 26. Kaffe og samtaler. Hva med å ta kaffe i pausen og diskutere ideene våre? Høres bra ut. Jeg vil også gjerne høre om det siste prosjektet ditt. Jeg deler gjerne. Det har vært en ganske interessant reise. Jeg gleder meg til å høre alle detaljene. Hvilke utfordringer møtte du? Det var ganske mange, men de hjalp meg å vokse og lære. Det er det handler om. Jeg elsker hvordan utfordringer kan føre til ny innsikt. Nøyaktig. La oss sørge for å ha en produktiv prat over kaffen. Ja. Det vil være hyggelig å ta en pause og koble sammen. Jeg gleder meg. Det er alltid flott å utveksle ideer. Leksjon 27. Transportalternativer. Ja, det er omtrent 30 minutter med taxi. Går det en buss dit også? Jeg tror det er det. Busser kan være et flott alternativ for transport. Det er godt å vite. Det kan spare penger på reisekostnader. Nøyaktig. I tillegg er det en sjanse til å se mer av området. Ekte? Jeg elsker å bli kjent med et sted med offentlig transport. Ja. Det gir deg et annet perspektiv på byen. Jeg skal sjekke bussplanen for å se når neste går. Flott idé. Jeg blir med deg hvis du vil utforske sammen. Det høres gøy ut. La oss gjøre en dag ut av det. Leksjon 28. Politisk kontekst. Mange republikanere trodde at demokratene kunne bli beseiret i 2000. Interessant. Hvilke faktorer bidro til denne troen? Det var flere spørsmål som spilte, inkludert økonomiske bekymringer og offentlig stemning. Jeg kan se hvordan disse faktorene vil påvirke politiske strategier. Ja. Det var en sentral tid i amerikansk politikk. Definitivt. Valg kan endre historiens gang. Og dynamikken mellom partiene kan også endre seg dramatisk. Absolutt. Å forstå disse sammenhengene er avgjørende for informert stemmegivning. Det er fascinerende å analysere hvordan tidligere hendelser former dagens politikk. Leksjon 29. Hold deg aktiv. Hva med deg? Jeg har prøvd å holde meg aktiv i det siste. Det er flott. Jeg har slitt med å finne motivasjonen til å trene regelmessig. Jeg forstår. Det kan være utfordrende å holde seg konsistent med kondisjon. Ja. Noen ganger trenger jeg bare en dytt eller en treningskamerat.
Det er en god idé. Å ha noen å bli med kan gjøre det morsommere. Nøyaktig. I tillegg holder det deg ansvarlig for treningsmålene dine. La oss planlegge noen aktiviteter sammen. Vi kunne motivere hverandre. Det vil jeg gjerne. Det blir gøy å dele reisen. Stor. La oss sette noen datoer for treningsøktene våre snart. Leksjon 30. Strategisk fremgang. Fremgangen til våre våpen, som alt annet hovedsakelig avhenger av, er avgjørende for vår strategi. Absolutt. Det er viktig å forstå hvordan ressursene våre stemmer overens med målene våre. Ja, å ha en klar plan hjelper oss med å måle effektiviteten vår over tid. Nøyaktig. Sporing av fremgang sikrer at vi kan justere taktikken vår etter behov. Høyere. Det handler om å optimalisere innsatsen vår for å oppnå de beste resultatene. Jeg er enig. Regelmessige evalueringer kan hjelpe oss å holde oss på rett vei. Sikkert. La oss sørge for at vi har et system på plass for å overvåke dette nøye. Definitivt. Det vil forbedre vår generelle ytelse og holde oss ansvarlige. Jeg er glad vi er på samme side om dette. La oss sette opp vårt første gjennomgangsmøte. Leksjon 31. Time Mekine-adventure. En skikkelse kom mot meg, og jeg løp mot tidsmaskinen min og hoppet inn. Det høres spennende ut. Klarte du å rømme i tide? Bare knapt. Jeg satte urskiven for det 21. århundre, i håp om å finne sikkerhet. Oao. Hvordan var det da du kom? Det var fascinerende. Synet og lydene var så forskjellige fra min tid. Jeg kan bare forestille meg. Støtte du på noen utfordringer med en gang? Ja, tilpasningen til teknologien var ganske overveldende i begynnelsen. Jeg vedder. Det må ha vært spennende å se hvor mye verden har endret seg. Absolutt. Jeg er ivrig etter å utforske alt denne nye tiden har å tilby. Leksjon 32. Naturens endringer. Det er ikke bra om du blir stukket av en bie, men det kan også føre til interessante transformasjoner. Det er sant. Akkurat som hvordan en larve blir til en sommerfugl, har naturen sine overraskelser. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan noen utfordringer fører til vakre resultater. Ja. Endringsprosessen kan være vanskelig, men til syvende og sist givende. Jeg er helt enig. Det minner oss om at vekst ofte kommer fra ubehag. Absolutt. Å omfavne endring kan føre til ekstraordinære resultater. Sikkert. Enhver opplevelse, god eller dårlig, bidrar til vår utvikling. Jeg elsker det perspektivet. Det er en fin måte å se livets opp- og nedturer. Ja. La oss ha det i bakhodet når vi navigerer på våre egne reiser.